I dag tenkte jeg skulle vise hvordan man monterer et friksonestativ fra Espada. En liten kul fun fact er at inni esken så er alle delene pakket inn i papir og ikke plastikk. Det liker vi. Det følger en bruksanvisning med. Som vi følger. Og eneste ekstra utstyret du trenger på denne, er en gummihammer. Da speeder vi opp. Følg med.